Volum 2 husker jeg godt at det var i den flyten av god stemning der også. Altså, volum 1 hadde vi, synes jeg, var en ordentlig opptur. Det var kjekt å spille inn, og vi var jo i duper, og vi fortsatte i duper med volum 2. Volum 2, det skulle være sånn rå rockeplate. Rockeplate, mer sånn live feeling på en måte. Ja, ja. Så vi øvde jo inn alt bra. Og så i studio skulle alle spille inn samtidig. Mm. Telte til fire, på de låtene som gikk i fire i hvert fall. Og så var det å spille igjennom. Nei, volum 2, Helge, du sier jo det er et av dine favorittalbum. Ja, det er jo... Det albumet som var mer, litt mer rocka, og jeg er jo litt mer rocka. Alle sier jo det. Du har skinnjakke også. Ja, jeg har skinnjakke. Men det er i hvert fall den musikkstilen som jeg liker bedre. Så da spilte vi også mer live inn. Vi hadde en litt annen tilnærming til volum 2. Da hadde vi produsert volum 1 ganske sånn... Den var jo ganske studioprodusert, den plate, og brukt liksom, de der mulighetene man har i studio på en litt annen måte. Og nå husker jeg at han, Sølvreven, Yngve Sætre, det er sånn når du bruker kallenavn på folk, så blir det jo gjerne til det. Men han var veldig, sånn, jeg husker han var veldig opptatt av at vi skulle gjøre det på Stones-måten, husker du det? Ja, ja. Men jeg kunne ikke så mye Stones akkurat da. Jeg har hatt mye mer på det senere. Dette ja. Begynner vi over 10 år siden. Det var den der Exile on Main Street som var forbildet hans, sånn lydestetisk og innspillingsteknisk. Så han ville at vi skulle spille live, og at han åpnet dørene til rommet med forsterkere. Så han ville ha lekkasjen, han ville ha liksom, feil, og han ville ha liksom, blood and guts. At det skulle blø inn i hverandre, og at det skulle være litt sånn god gammel rock. Vi jobber ganske mye med å få den råe live-lyden, ja. Husker jeg. Og så var det spillende, det var ikke det perfekte hell, vi var ute til den gangen heller, men det var den gode feelingen. Mm. Så hvis den lytter nøye til, så ville den finne litt feil her og der, små ting. Men det var liksom, for rock-energien som var greia, og det synes jeg vi traff veldig bra på. Det var et bra tidspunkt å ta oss opp live på, for vi var ganske varme i trøya og samspilt, og hadde det. Jeg har jo den der keiserjungen som er liksom, som du kan få. Så du kan fortjene å få din egen jung etter så og så mange år og timer i øvingslokalet, ja. I lag, så får du en egen svung. Mm. Og den, hvis du har brukt så mye tid på å opparbeide den, så er det jo kult å prøve å ta opp den. Ja. Så det var det han ville da. Jeg husker det var et par sånne ting som jeg irriterte meg over, som han insisterte på å beholde. Mm. Jeg syntes det var for dårlig spilt, og hadde lyst til å fikse det, men jeg fikk ikke lov. Men det er typisk sånn, ja. Stones-trykk, ja. At du får beholde feilene. Ja. Og det er jo liksom old school der du har, og det er jo det du committer deg til hvis du spiller live. Og hvis du er bare strenger på at det skal være live, og hvis en gjør feil, så var det jo, da får man leve med det. Eller så må alle sammen ta hele sangen om, du får ikke lov å fikse. For jeg husker det ene take, det var en del på slutten på I ett med verden. Ja. Da kom jeg ganske sånn slentrende inn, og så spørte jeg, ja, den må jeg få ta igjen. Nei, det er bra det. Og det tenker jeg på hver gang jeg hører den sangen nå også. Var det godt nok? Ja. Og så skjønner jeg jo poenget. For jeg digger jo selv gamle plater der det er feil. Og når du... Feil kan være bra. Altså gode feil. Blir du jo glad i. Det er helt sant. Og jeg tror... Det er noe sant med det der også. Selv om at du skal ikke spille helt feil og så bare gi det ut. Det er ikke så gøy. Men men det er noe med intensjonen i det. Og holdningen i det. Og det var de ordene de brukte. Ja. Sånne ting som at... Du hører noen gjøre alt de kan, og de får det nesten til. Det kommuniserer veldig bra. Kanskje mer enn hvis du er ekstremt god, og du prøver alt du kan, og du får det helt til. Så er det kanskje ikke like interessant, faktisk. Platene våre er jo fulle av sånne flue, men her var det på en måte litt mer graverende da.
Men jeg digger jo den måten å tenke på. Men sant, det har jo blitt litt sånn nå, at når en ikke er på bånden og alt er digitalt og sånt, så har en jo muligheten til å gjøre det helt perfekt. Og folk sitter og, det gjør ikke meg, men folk sitter og ser på Groove og ser på hvor, ser, at det ikke, ser at det stemmer, og det er ikke det som blir best musikk. Så, Hvis det bare alt er 100%, for det kan du jo gjøre, da svinger det ikke. Svinger betyr jo at det svinger. Musikk, musikk er jo bølge, det skal svinge. Men en gang du kan manøvrere deg i det som er off 100%, så begynner du å leve og svinge. Og de beste klarer å gjøre det med veldig god stil og akkurat passe dose og alt sånt. Og det er det som gjør at ja, unike band får unik timing og swing, for de har sin greie. De prøver å gjøre så godt som mulig, men de kommer jo aldri til å få det til 100%. Heller ikke med, og ingen. Så liksom, men noen sverger jo til å spille på klikk og sånt, men det har jo vi aldri gjort. Men derfor er det vi har noen kvaliteter med utover sånn som vi prøver å lage gode låter, tekster, melodier, spille kule riff og arrangere det tøft og få en bra sound, så er det sånn, ok, når vi ikke er ferdig der, så prøver vi også å ta den pakken og ha en perfekt tempo som lever, som kan dras litt opp i tempo, kan dras litt ned i tempo, alt etter hvor du er i låten. Og det er her det begynner å bli interessant, det var her det begynte å bli gøy å spille i Kaiser igjen, når vi begynte å studere disse tingene. Finne en felles timing, som ikke er bare å telle til fire og holde takten i fem minutter. Det handler om hele veien å finne en sånn samtidig, når seks mann finner samtidig sånn elasticitet og dynamikk. Og det du sier nå, det var en av de tingene som jeg lurte på om vi fortsatt hadde når vi skulle spille igjen etter 10 år. For vi var jo enormt gode på det. Vi var jo et band som hadde spilt mye lag, og vi kunne hverandre. Og så hadde vi pause i 10 år, og så lurte jeg på om vi fortsatt kunne hverandre. De tingene, ja. Det er ikke alle som har vært like aktive heller å spille. Nei, sant? Men om vi spilte bra sammen lenger, og det var jo en enorm lettelse å se at det, var jo, det lå jo i ryggmargen. Så samspillet satt, altså det er mye fluer på de første øvingene, men selv samspillet, det var jo tilbake med en gang. Litt apropos. Men det er gøy. Jeg elsker jo. Det er jo det vi øver på øvingen. Vi sitter her og øver til å komme i gang igjen. Så du øver jo ikke på å spille sangen riktig egentlig etter hvert. Det kan man. Men man prøver å øve på dynamikken, timingen, tempoet, hvordan det kan leve sammen som en sånn organisme. Det er jo de tingene der som jeg øver på. På en måte var det vårt siste verk som band alene. Før volume 3 så var det liksom med symfoniorkester og litt mer sånn pålegg-greier og kanskje mer sånn piano-baserte låter og sånt, men det er jo der det blir med. Det er vårt siste sånn rock-effort. Det er det. Jeg ser litt på volume 2 som en sånn glorified EP egentlig, må jeg innrømme. Det er liksom, det er 4 bra sanger, og så er det resten er et sånn eksperimentering. Sånn der, sanger som egentlig skulle havne i skrivebordsskuffen og aldri sitte dagens lys. Og, men som liksom, vi tillot oss selv å eksperimentere og liksom vise. Sånn høres det ut når vi prøver å gjøre litt sånn silver, for eksempel, som en sånn, hva skulle du kalle det? Sånn, ja, det er litt sånn pop-låt, nei. Pop-rap. Med et sånn tema. Men det er 4 veldig bra sanger. Det er jo Ett med verden. Tusen dropper regn. Tusen dropper regn, Drøm videre fylletter og Støv og sand. Okay. Det er de 4 første. De er veldig bra, så er det sånn bonus 6 spor til, som er litt sånn morsomme nok, men liksom... Ja. Det som er løye da, at vi synes jo vi holder et ganske bra nivå. Altså hvis vi skulle vært veldig strenge og holdt en sånn linje, så tror jeg ikke de hadde kommet med, så hadde de blitt liksom, det blir for forvirrende, det blir for sprikende. Og hvem er dere egentlig? Men samtidig så har liksom dette bandet så sterke sånn signatur i sound, at vi kan tillate oss å sprike i sang og liksom komposisjon. Sånn at vi samler det på sound, det som ellers ville vært litt sånn, så det var liksom det vi eksperimenterte med. Det synes jeg vi lykkes med. Så det høres jo ut som oss. Det gjør det. Jeg synes kanskje den volume 2 er den som er den svakeste av de 3 platene da.
som helhet. Volum 1 er jo sånn helhetlig veldig bra og sammenskrudd på en perfekt måte, perfeksjonistisk på alle måter. Og volum 3 er jo, i sin sjanger på en måte en veldig sånn helhetlig verk på en måte. Mens volum 2 er det noen veldig gode låter, og så synes jeg det noen som jeg virkelig ikke har tenkt på i det hele tatt. Sant. Vi tørte jo å teste ut litt andre greier da. Ja. Og ikke alt det som etter min mening traff. Nei. Volum 2 er jo nummer 2 i en trilogi. Mm. Den er vanskelig, den andre platen i en trilogi. For den første setter jo en standard, og med den setter vi høyt. Ja. Der har du også hits, sånn som Hjerteknuser og Diamantekål. Og det fløy jo av gårde og gikk veldig bra. Så skal du følge det opp med det som heter volum 2. Det er nesten umulig, egentlig. Og du visste det egentlig på forhånd. Vi kommer til å ville gå all in og få så bra suksess som mulig med, på alle mulige vis på nummer 1. Og da vet du, sannsynligvis kan du ikke toppe det med nummer 2, men du ville bare holde det flytende og gående med noen gode låter i hvert fall, og et solid album og en solid turné. Før du kommer med prikken over i'en, den treia som aller helst bør være oppbeknepet, det er noe med den som gjør at det er vitsig å høre alle tre. Og den treia er såpass annerledes at den, jeg mener den tar den plassen at du, den trenger du ikke sammenligne med de andre, for den står for noe. Den står på sin egen. Ja, sant. Så, men nå snakker vi om volum 2, og den var vanskeligere, sannsynligvis den mest lettbeinte av de tre. Jeg tror volum 1 og 3 er et bedre album enn nummer 2. Så har 2 noen høydepunkt? Ja, den har noen sanger. Og når det er sagt, det hadde vært mye verre å gi ut nummer 2 hvis nummer 1 trynte. Nettopp, det var i diskusjonen. Hva gjør vi hvis alt går til helsiken på volum 1, og så er det sånn, ja, synd, ingen likte så godt igjen. Det kommer dessverre ei til i samme kategori, og enda ei, så det ble bare... Men heldigvis gikk det jo bra da. Det var jo litt av det vi tente på med konseptet trilogi, var jo at den plutselig så var det litt fallhøyde, det var veldig utrygt, det føltes litt sånn safe å gi ut nok en plate igjen, sånn som man hadde gjort før, og så satt man seg et sånn hårette mål igjen, og da ble det plutselig litt spennende. Den innleder jo på en måte det der med Totalus Tour-året, som var 2012, som var på turné hele året. Som er det hardeste keiserår i historien. Ikke historien, vel? Jo, det er det hardeste året i keiserhistorien, synes jeg. Altså. Det var turné, øving og innspilling hele året. Det var et kjekt år, det synes jeg også. Selv om det kanskje var mye å gjøre, men vi spilte jo mye rundt omkring i Norge, så vi ikke gjorde så mye på volum 3. Så det var liksom den siste sånn totale Norges-turnéen. Vi skulle bombe hele Norge. Vi skulle liksom, vi skulle spille 1000 kapasiteter, og hvis du har 1000 mann, så kommer vi. Uansett hvor du er. Sånn håndballhaller. Ja, sånn håndball, alle mulige små... små steder. Turneringen var jo kul, for da var vi på topp. Ja. Og så valgte vi å liksom gå tilbake og spille en del klubbkonserter. Mindre klubbkonserter i Norge for å få den rock-feelingen. Det var veldig gøy. Så vi klarte liksom å konseptualisere den platen også. Turnélederen skulle finne, hadde som oppdrag å finne folk som hadde en sånn getbox som kunne ta opp Champions League-kampen, og så kjørte vi opp meg og Ove og Terje stort sett, i hvert fall. Tog med et par øl fra backstage, og så reiste vi opp til en eller annen lokale kar med getbox. Eller vet ikke, som er sånn, så for sånn som kunne ta opp. Og så så vi Champions League, og var hjemme hos noen. Og så reiste vi ned til bussen igjen og kjørte videre til neste bil. Så hver tirsdag og onsdag så var det Champions League da. Så vi måtte ha noen sånne faste holdpunkter i livet. I det ellers sinnssykt omflakkende tilværelse. Så husker vi hadde urpremiere på volum 2 på Øya. Husker du det? Ja, ja, ja. Ja, det var den første gang. Det var jo ganske bold. Ja. Da spilte vi kun volum 2 på Øya-scenen. Headline Øya går på scenen og spiller da. Det du går på og spiller hele det nye albumet ingen har hørt. Det har ikke kommet ut enda. Og det var volum 2. Det er ganske bold, det. Det gikk fint, og når vi hadde spilt de 10 sangene, så tok vi 10 hits.
i for gamle dager, og så falt alt fint på plass. Men det var, det gikk fint. Ja, du sier 100 jobber, da har vi ikke turnert så mye siden vi startet opp. Stemmer det. For på volum 2 spilte vi Land og Strand. Volum 1 nesten ingenting, men vi gjorde Spektrum. Volum 2, da kunne vi spille egentlig på volum 1 også, så vi hadde jo ikke gjort turné i Land og Strand med volum 1. Vi hadde ikke gjort det i Norge med hjerteknuser. Nei, og så gjorde vi det. Og derfor så, på volum 2 så gjorde vi den jobben der. På volum 3, det er et annet kapittel. Og fast du har svilt og vinkt din er på bakken og sol.